tatt en restart på toget, men det hjelper jo ikke, da. Så da har vi den feilen her enda, så vi må kvitte dere på Nydalen. Det blir togbytte på Nydalen, altså. Toget som skal videre, da. Rundtringen kommer da bak. Det er rett bak, da, så... Så vi beklager dette. Får til å gå litt sakte nå, da, fram til Nydalen, men... Det blir togbytte, da, på Nydalen. Det er toget som går videre rundt ringen. Det kommer rett bak. Beklager dette. Avstigning på venstre side.